Takk til dere, takk til dere, takk til dere. Hjertelig takk. Takk til dere, velkommen skal dere være. Thomas Alsgaard kommer for å dele øynebrynet sitt i to. Anne-Kat Vestli kommer fordi hun synes at Astrid Lindgren oppskrytt. Thor Heyerdahl kommer for å avsløre at det han som guden Thor. Men først, det sikkert mange som husker veterinærer i praksis. Det en kjempesuksess. Ja, skal vi se her. Hva dette her for noe? Altså, jeg en som kommer og avbryter programmer og sånn. Poenget altså, hvorfor skal det alltid være vaskedamer og vaktmester og folk fra lavtlønnsyrker som kommer og avbryter? Hvorfor kan det ikke være folk fra høyere opp type ledelsesskikten som kommer og avbryter? Det bare de som har poenget mitt, da, ikke sant? Jesus! Hva det folk fra ledelsesskikten avbryter programmet? Altså, det kan for eksempel være at type avbryter programmet og komme på et upasset tidspunkt, komme og legge fram organisasjonens fire kjerneverdier. Type sånn moderne organisasjoner pleier å definere noen kjerneverdier, da, ikke sant? For heaven's sake. Ja. Ja. Ja, så skal jeg avbryte. Da skal jeg si noe, så avbryter du. Ja, la oss gå ut. Ja, da skal jeg fortsette i programmet. Vi skal jo videre. Det blir en hyggelig kveld. Altså, vi ledelsen har funnet fram til følgende fire kjerneverdier. Altså, ansvarlighet, service, tilgjengelighet og fremtidsrettethet. Hvis det så utrolig vanskelig å forstå. Holy macaroni. Ja, ja. Ja, du har fått fram begge ditt. Nå kan du gå. Ja, så gi en applaus, så går han. Ja. Mange husker sikkert serien Veterinærer i praksis, en kjempesuksess. Nå har NRK laget en serie hvor man følger tre nyutdannede lærere. Her serien Lærere i praksis. Holy Anders nettopp ferdig med siste time da han får øye på en liten dam med noe væske. Anders kjenner at det urin og at det kommer fra det låste kottet. Eirik har lenge hatt problemer med å bli respektert av klasse 9B, og i et desperat forsøk prøver han å skremme elevene. Vet dere hvem som eier denne kjempelinjalen og kjempepasseren? Det en lærer på 5 meter. Og hvis ikke dere følger med, så kommer han og gir dere en lærepenge. En kjempelærepenge. Og for han så dette her knyttesvart. Jeg fortsetter, nå følger dere med. I kottet finner Anders en liten gutt som sier: Hei, jeg heter Eilef, jeg går i andre termin. Når vaktmesteren kommer forbi, forsvinner plutselig Eilef. Anders synes dette mystisk. Gunnhild har fått i oppdrag å lede lærerrådet, og hun har dummet seg ut med å spørre om lærerne virkelig trenger enda en planleggingsdag. Trenger vi egentlig den planleggingsdagen rett etter påske? Hvis man kan ikke si jeg helt forstår spørsmålet ditt, altså trenger og trenger. Altså, trenger vi egentlig sommerferie? Altså, trenger du å være møteleder? Eller trenger språket verb og substantiv? I skolens arkiv finner Anders noe som gjør han så oppglødd at han roper «Yes, bingo!» «Yes, bingo!» Eneste eleven med navnet Eilif gikk her i 1953. I mellomtiden en time over for Eirik. Også i dag har Eirik fått en deodorant til presang fra elevene. Eirik legger deodoranten sammen med de andre. Anders på kirkegården og har funnet Eilifs grav. Eilif døde i 1953, 10 år gammel. Bingo! Yes! I mellomtiden har Gunnhild kommet til et vanskelig punkt på lærerrådets dagsorden. En av lærerne har forsynt seg med klær fra gjenglemkassen, og lærerrådet skal avgjøre om han kan beholde klærne. Ja, det må jeg si, det både praktisk og kledelige ting du har funnet, Kaspersen. Ja, bufter. Gjør den det, ja. Det en college-gense da, det? Her skulle jeg si. Anders i fyr og flamme. Han har truffet en eldre dame på kirkegården som forteller at hun Eilifs mor. Orket ikke mer av den grufulle mishandlingen. Og at Eilif hang seg inne i det kottet fordi han ble misbrukt av en av de ansatte på skolen. Vaktmesteren. Hvordan da? Eirik har dårlig tid. Han har nettopp hatt 8C i gym og rekker som vanlig ikke å dusje før han skal undervise 9B i matematikk. Var det deg som gjorde det, hæ? Anders har nettopp lagt vaktmesteren i bakken, som innrømmer at det var han som var årsaken til Eilifs selvmord. Ja, ja, det var meg. Anders blir glad da han ser at avsløringen av vaktmesteren gjør at Eilif endelig får fred, og at vaktmesteren får sin straff. Du
skjønner, altså grunnen til at jeg innkalt deg I dag, det at... Mer trøbbel for Eirik. Han har blitt kalt inn til rektor for en samtale om påstanden om svettelukt. Rektor mener at det kan virke som om Eirik går I samme skjorte hver dag. Du går med samme skjorte hver dag. Altså, jeg går ikke med samme skjorte hver dag. Jeg har... Eirik sier dette ikke stemmer, fordi han har mange like skjorter. Mange like skjorter? Nøyaktig. Hvor mange skjorter har du da? Jeg har en oppi 70. Rektor fornøyd, men Eirik unnlater å nevne at han aldri vasker skjortene. Eirik mener skjortene holder seg bedre hvis man lufter I stedet for å vaske. Det nå umulig å si hvilke skjorter jeg har på meg. Ser du det? De helt identiske. Neste uke... I et forsøk på å gjenvinne respekt gjør Eirik narr av en elev med dysleksi. Du jo helt elendig, Trond. Består av 11 spilere. Hva er spilere? Er det sånn som du har oppi nå? Er det 11 sånne som spiler rundt? Nei, Trond. Du så dum. Du så elendig, Trond. Vi som kan lese og skrive, vi får begynne. Vi begynner med deg. Du kan begynne med deg. Åpen, Ja, takk, Tomsland. Nordmenn ligger langt fremme når det gjelder bruken av høydehus, og nettopp bruken av høydehus har jo vært en viktig faktor bak suksessen I Salt Lake City. Og etter den skuffende innsatsen til det svenske skilandslaget har dere, Stefan Danielsson, leder for det svenske skiforbundet, også bestemt dere for å satse på høydetrening. Ja, det stemmer. Vi skal bli bedre på å andas inn den her tunne luften som finnes på de her høydene. Ja, hva går prosjektet ut på? Vi ska sända alla de svenska skidåkarna högre upp än någon annan skidåkare någonsin har varit. Vi ska sända dem upp. I ringen. Det ska alltså. Du ska sända dem upp i världsrummet. I rymden. Ja, just det. I rymden. Och Per Elofsson kommer att bli den första människan på månen. Ja. Första svenske på månen då, må være. Vadå, hur då menar du? Ja, det har ju varit människor på månen för amerikaner och sånt. Första svenske. Ja, vilket skulle ju vara fantastiskt med den första svensken på månen. Men, vi måste ta en sak I taget. Först skickar vi upp den första människan på månen. Vi kan inte redan nu börja skicka upp den första rödhåriga på månen eller den första homosexuella på månen. Men vet du, skulle det vara fantastiskt. Hvordan kommer det till månen? Vi kommer att använda oss av en så kallad X-9-raket. Och jag har här en modell på den här. Du har med modell, ja. X-9-raketen. Ja. Och här bak, längst ner på raketen, här kan Per Elofsson sitta på sin... Här har han en liten soffa, där, en liten säng där han kan sitta. Och här har han ett litet bord där. Och vad han där för någonting? Vad han där för någonting då? Jag vet inte. Vad kan det vara för någonting? Vad kan han vara för någonting? Vad har han här för någonting då? En banan. Ja. Då kan han sitta här på sin lilla säng här och tugga på banan. Ja. Men han andas in den här tunna luften. Och så blir han jättestor och jättestark. Ja. Jag skönner poängen, men lite av poängen med höjdhus är att där är det tynn luft. Men I världsrummet där är det ingen luft. Jo, lite luft. Nej, det är ingen luft I världsrummet. Jo. Nej. Jo. Nej, alltså Per Elofsson kommer att dö utendörs I världsrummet. Okej. Okay. Han dör. Vet du vad jag gör? Ja. Vi tar och lägger ner det här rymdprogrammet. Så, nu finns det här rymdprogrammet längre. Fråga mig någonting om rymdprogrammet. Ja, jag kan spöra om rymdprogrammet. Ja, jag känner inte. Vad det för någonting då? Rymdprogrammet. Rymdprogrammet? Ja, rymdprogrammet. Men vad sa du? Rulle är rymdprogrammet. Nej, kanske. Ingen aning, kanske. Jaha, nej. Eftersom du vet vad vi ska prata om här idag så tycker jag vi tar och rundar av lite grann här. Ja. Jag tackar för att jag fick komma hit och mycket till för att prata med dig här. Men du får du ursäkta för att nu måste jag gå och bajsa. Okej. Okej.
på doka. Drita loka parasita. Så leita etter bransje på de skolen kan bli drita. Men vi skal gå til krita på for lisa lite rå. Og tur at dårlig folk er båten å få fitte på. Med respekt av meg er noe de ikke får. De som kuk nu. Men så på mitt rytte klygesår. Rysa for slik syresår i mange år. Hvis de ikke kommer seg unna når alarmen går. De har ikke fattet nå. Har alt for mange hatet på. Her øyker de som sånn i rullingsene spatter på. Og folk tror at det en påskjerne. Men hvis de sier noe så kan de ikke ha fått hjerne. Har det gått hjerne? Hvis de skåler en portvin. Pippi lett og fikk de fort inn. Men jeg går bort min. Skål en flensom før jeg lever hiphop. Og hvis det her ekte, må jeg få det til å stå. Jeg holder nederlommen, slummen og vermen. Hvis du opptatt av hvordan du tar deg ut på skjermen. Jeg støtter når du kommer som drama som hater spermen. For jeg kan ikke sverge. Eller ikke sverme. Grandpacken håller ned en fysiell og fan. Mens du bla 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 tom, fan en tom narkoman. Jeg gir meg nu fan. Og det du ville vite. Jeg har tre ord til deg mann. Han sammen fisk vi. 1, 2, 3. Jeg spreng i taktik for det nu det går ned. 1, 2, 3. Alle bransjehoda kom dere ned på kne. 1, 2, 3. Du kan ikke gjemme deg for du vil aldri få fred. 1, 2, 3. Det krig og vi klar til å la det stå til. Hvem den ekte kaffekvinnen? Velkommen til Norges magasinet. I disse OL-tider må jeg bare få lov til å vise et klipp i 15 kilometer. Hvor Philip Boyty fra Kenya har alle ting skulle gå på å si. Se på dette, de har satt på litt grann lystig musikk. Se. Snakk om fisk på land, Egmar! Men du skal passe deg, Philip Boyd fra Kenya. For hvis Ole Einar Bjørndalen er høyre på broren sin, ja, da ligger du dårligere enn høyre. Nei, det blir spennende. Det spørs om hun klarer å treffe disse svartingene. Det er vanskelig å stoppe her på kloppen. Jeg skal ikke være vanskelig å få skutt den opp på katten der. Det siste var litt grann fleip. Men det har blitt sånn her i landet at du kan ikke fleipe med sånne ting lenger. Kan ikke kalle det for negra en gang, før du får antirasistiske senter på nakken. Og denne kaktusen antirasistiske senter, den på vei til deg i posten. Vel? Den norske stat, da roer jeg meg ned og blir sint hver gang jeg sier antirasistiske senter. Den norske stat bruker hvert år milliarder av kroner på alskens tiltak, psykologer og terapeuter og dildar på de stakkars kriminelle. Vi har tatt en prat med en av deg som har fått mange sjanser. Han har vært inn og ut av fengsler siden han var 17, den 38 år gamle Lillestrøm-mannen Morten Ruud. Alkoholmisbruk, innbrudd og nasking, ja, det har vært kjenningsmelodien for 38-åringen. Men nå mener han at han skal starte et nytt og bedre liv. Morten, du har skuffet en enorm mengde mennesker tidligere. Du har sagt du skal se på deg, og så har du havnet ut på igjen. Hvorfor tror du at du skal klare det denne gangen? Nå er jeg veldig motivert. Ja, så interessant. Jeg skal få lov til å sitere en person som for et år siden sa følgende. Nå er jeg veldig motivert. Gi meg en siste sjanse. Skal jeg klare det? Sitat slutt. Hvem tror du det var? Hvem tror du? Ja. Det var nemlig du. Du så hvordan det gikk. Og jeg sitter med papiret her at faren din var alkoholiker, full av kjell, ikke sant? Og farfaren din, tomme flasker. Du skal være ganske så naiv og tro at du skal bryte det mønsteret. Nei, men det er jo ombudden da. Men det er lov å fleipe litt, Morten. Godtruende sosionomer har skaffet Morten en jobb ved karosserimakeren. Men da Norgesmagasinet dro ned til arbeidsgiveren til Morten, var ikke han kjent med Mortens kriminelle rulleblad som Norgesmagasinet viste han. Og når Morten kommer på jobb på mandag, ja, da blir det også hans siste arbeidsdag.
Når du sitter sånn, så vet du hun ligner på. Hun ligner på Harald Heidesten, og i den perioden var han ikke drakk cola, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Jeg har ikke bare drikket cola, jeg. Nei, det ser jeg Det er jo derfor vi ikke gjør det, så det var unødvendig å si. Som takk for intervjuet fikk Morten en flaske av Norges magasinet Akkevitt. Og kjenner jeg Morten rett, så kan Oslo Kretsfengsel gjøre klar for en fengselsfugl som snart kommer hjem igjen. Ja, bra. Det har jo vært de siste ukene vært en del demonstrasjoner og ytringer både mot dette med tvangsgifting, også mot fordommer og rasisme. Og ungdommen, de har vært veldig delaktige i dette her, mens de såkalte 68-erne, de har liksom glimret med sin fravær. Du har reagert veldig på Harald. Ja. Ja. Og du har skrevet en slags appell, et oppgjør mot 68-erne. Det stemmer? Ja. Ja, jeg har ikke hørt det før. Du er første gang du fremfører det. Ja. Ja, så jeg veldig spent. Det vel du også, kanskje? Ja. Ja, da vil jeg at du skal sette i gang. To the generation of 68. På engelsk? Ja. Hvorfor det? That youth of language. Ja. In your youth, you were on the street. You screamed, government, please go away! Justice now for the poor rich ones. You did not tolerate the sound of fury. Stop some bombs, you screamed. Rights for homo sapiens, you argued. Because you believed in a world with change of flowers in the hair. And now, you son of a bitch, wake up, little Susie, wake up! You watch the news on the telly, you complain, oh no, I'm too old for streets and parades. Oh, Mr. Sofa Coach, why in the hell, oh God, do you talk with no sense and walk with no fence? You say, I miss Crosby, Stills and Nash and Young. I'll tell you the truth. Young is old, Stills is gone, Nash on pills and Crosby Bing. Merry Christmas, you say, Mr. Lawrence. You remember Vietnam? Happy birthday, Mr. President, you sang. You named yourself a radical. Well, I say, I laugh in your face to a welfare state of mind. Well, Mr. Radical and your wife in law and order. You say you have the right to remain to be silent, but I tell you a message in a bottle. Mr. and Mrs. 68, don't come when the war has all gone because I tried to wake you up before you go-go. Fox 04. De er med deg i leiligheten. Vi skal gi beskjed når det skjer noe. Ut. Her kaffen. Lite fløte. Mye sukker. Hvor mye skylder jeg? Pass på mer. Du tok vel kvitteringen. Er det bevegelse der inne, eller? Se der, nå skjer det et eller annet her. Tok du ikke kvittering? Nei. Tok du ikke kvittering, satan! Hvorfor tok du ikke kvittering? Dette er utgifter til inntektservervelse. Det kan skrives av på ligningen. Er du dum? Hva er egentlig vitsen med å spare på parkeringskvitteringer? Utlegg til bompengering. Utgifter til overtidsmat. Kvitteringer for innkjøp av tøy. Det regnskapsmessig fradragsberettiget. For deg så er visst alt det her snørpapir. Er det det? Bare sted. Helvete! Du, la meg få lov å fortelle deg historien. Jeg hadde en kollega en gang, en partner, og han var en av de beste politimene jeg noen gang har gått borte. Men han hadde en svakhet. Han tok aldri vare på kvitteringen. Aldri.
Jeg prøvde å si til han at det er fradragsberett. Han bare lo av meg og sa, nei, det tror jeg ikke. Nei, det gjør jeg meg faen. Så fikk han kreft. Og døde. Bildet av han, jævelen, som står og kaster kvitteringen rett i den satans bosskorgen. Etsa seg inn på netthinna her. Jeg blir aldri kvitt det. Han du prater om, det var faren min. Er du sønn av en roteknut? Du så jo selv hva som skjedde med far din. Hva i all verdens fjøsfett, da? Hvorfor gjør du den samme feil som han? Du er faen i kvitteringen. Hva? Hei, her er kvitteringen du ba. Beklager at det tok så lang tid, men det var du som absolutt skulle ha med spesifisert med oss. Takk skal du ha. Hei. Har du momskjennskap? Jeg er selvstendig næringsdriven, da får jeg tilbake momsen på skatten. Du er gamle, Victor. Din jævlig. Kyss meg i det innerste i det ytterste. Jeg har respekt for deg. Jeg trakk fra utgiftene til begravelsen hans på skatten. Kuk! Han trakk fra bilen! Kuk! En, to, tre! Du kan ikke gjemme deg, for du vil aldri få fred! En, to, tre! Harle bransje, hora, kom og klær ned på fred! En, to, tre! Du kan ikke gjemme deg, for du vil aldri få fred! En, to, tre! Det er krig, og vi er klart å la det stå fred! Hjertelig velkommen til programmet. Det er boka mi. Det er boka mi, det. Ja. Ja. Du har lagt... Nå glemte du å si velkommen til programmet. Det er boka mi. Ja, jeg har sagt det. Ja, men kan du ikke si at du ikke tar det da, så jeg får rett for en annen til gang skyld da? Jeg glemte hvis jeg sier det er boka mi. Hvordan kan du glemme det da, dumt jo til? Vi skal se på noen lokale ord og uttrykk fra hjemplassen din. Er du klar? Ja. Ja, leser ordet, du forklarer. Så klart. Første ord er tate glemme. Å glemme alt sammen når taterne kommer og skal erstatning, fordi kommunen steriliserte dem i gamle dager. 1997 er det gamle dager? Ja, ja, det er gamle dager, ja. Tater glemme. Åh, så diktatere ser det var sterilisert. Nei, det kan jeg ikke huske, nei. Asbjørn, kan du komme ihåg at vi har sterilisert noen taker, da? Ja, vi steriliserte dem ikke med samme veterinæren. Det kommer vi ikke ihåg. Nei, det er det ikke, da. Neste ord, gjerrigpresang. Og gi en presang som man forsiktig drar tilbake igjen. Gratulerer med 42-årsdagen. Her får du en leirgauk av meg. Takk for leirgauken. Det var nydelig. Leirgauken min er så glad. Jeg skal holde i borten noen gang. Jeg elsker av alt på jord. Skratt. Neste ord er skratt. Gråta. Og skjule at man er lei seg ved å vi gråta ved hjelp av skratting. Moltebyr er frosset, og alle moltekartene er ødelagt. Grisfjøset til faren er brent ned. Akkurat forsikring i orden, det er ikke noe problem. Men det lille kaninburet ved siden av, det er brent ned det også. Og ingen del å spille det, så de smelter om det der. Han brent ned det nå? Ja. Det var det vi hadde for i dag. Takk for i dag. Er det takk for i dag, du? Ja, takk for i dag. Det var ikke egentlig holdt på å drite oss ut, men vi klarte det. Hei, Bård. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen.
Ja, det kommer snart nå. Kom igjen. Kom igjen. Hvor det klart? Å, kom igjen! Og der kommer det nå. Ja, vi har han. Ja, da. Se på han, Bård, se hvor vakker han er. Han ligner på deg, Bård. Bård, du fikk en fødselsattest og underskrevet på foreløpig bekreftelse av farskap. Har dere sendt en søknad om fødselspermisjon til Trygdekontoret? Hva? Helvete. Nå skal vi midt oppi den norske gullrusen se en kritisk reportasje om den norske OL-satsningen som gikk på svensk fjernsyn på søndag. Ännu en gång har vinter-OS varit en succé för norrmännen. Detta lilla land med extremt goda resultat. Hjärnan bakom succén är den här mannen. Toppidrottschef Börje Stensbøl. Vi måste ta höjd för att det är dåligt organiserat i det. Hans sätt att prata vittnar om många års narkotikamissbruk. Och med sin knarkerfarenhet har Börje Stensbøl kunnat lära norska idrottsmän många knep och tricks. Kjetil André Aamodt har lärt sig hur han kan undgå dopingavslöjande genom att dricka sin egen urin. Men mest utspekulerad av dem alla, trippelguldmedaljvinnare Ole Einar Björndalen, dopar sig på ett mycket fiffigt sätt. Först tar Börje Stensbøl en massa doping. Så under loppets gång får Ole Einar Björndalen i sig hans dopingpreparat genom att dricka Stensbøls manliga sperma och säd. Ja, det är äckligt, otäckt, men sant. Men Björndalen bryr sig inte ens om att torka bort sperman från munnen. På Simostranda, ja, där jublar de för sina urin- och sädesdryckande hjältar. Norge är ett land i moraliskt förfall. Vi har tidigare haft en teatergrupp med oss som heter Fata Morgana. Dere är klar denna gången också. Där är det, är det klar? Ja, så tyfte. Ja. Ja. Blir det noe tur med deg og kona til sammensgjøret? Har du sett Gullivers siste katalog? Nei, jeg har ikke sett den. Jeg skal i begynnelsen av juli, skal vi slå sammen våre hoser, og jeg kan passe litt på gungene, og se om du og kona går til å drikke litt. Jeg er klar for å begynne. Han er ikke en del opplegg, han der. Hvis jeg kan være noe for dømte deg, hoser. Er dette her hele opplegget, tror jeg? Det er ikke det hele opplegget. Vi må bare runde. Er det noe her også, eller? Ja. Jeg tykker jo at mitt favorittgjøsmål er Maja Kress. Jeg tror vi bare runder av for i kveld, takk. Det var det vi hadde. Det er det dere har, dere noe opplegg? Jeg kan prate litt om Korfu. Takk skal du ha. Det var det vi hadde. Er det noe her? Takk skal du ha. Hva er din favorittsted, Ole Johan? Mallorca. Han vet i Mallorca. Hvor vil du? Mallorca, Ibiza.